Hei og velkommen til modul 3 i IKT-MOOC, og den har vi valgt å kalle for presentasjon. I denne modulen så skal vi jobbe med forskjellige typer presentasjoner og litt forskjellige typer presentasjonsprogrammer, og vi skal også lære hvordan vi kan dele, og vi skal vise hvordan vi kan bruke PowerPoint til å lage interaktive læremidler. La oss titte litt nærmere. Modulen starter med en introduksjon til gode kvalitetskriterier i forhold til hva som er lurt å tenke på når man lager en presentasjon. Og så kommer de fire oppgavene. Den første, det er en relativt omfattende oppgave knyttet til PowerPoint, der vi ønsker at du skal vise oss at du klarer å håndtere forskjellige funksjoner i det programmet. Oppgave nummer to, det er et annet presentasjonsprogram. Det heter Prezi, og det som er forskjellig der er at Prezi er ikke et program du installerer på datamaskin, men en skytjeneste, såkalt Web 2.0. Og i Prezi skal du også vise at du klarer å lage en presentasjon, og der er det en delingslenke til den presentasjonen som skal leveres. I oppgave 3 så skal du vise at du kan dele en presentasjon i delingstjenesten slideshare.net. Vi vil poengtere at du må ikke nødvendigvis dele den fra oppgave 1, den inneholder jo mye personlig informasjon om deg. Det er ikke den du nødvendigvis må dele på SlideShare, men en annen presentasjon kan du godt ta. Du skal dele presentasjonen på slideshare.net, og du skal også bruke tjenesten som heter bit.ly til å la en sånn kort adresse, slik at det er mulig å huske hva linken til din presentasjon er. Så sist, men ikke minst, der skal vi faktisk bruke PowerPoint til å lage et interaktivt læremiddel. Og med interaktivt læremiddel så mener vi et læremiddel som elevene kan bruke uten at læreren er til stede. Det vil da typisk si at elevene må få konstruktiv feedback fra programmet når de bruker det. Veldig kort fortalt så kan du stille et spørsmål, og så har du en ja og en nei-knapp. Og hvis svaret er ja, og det trykkes nei, så må eleven få beskjed om at nei, dessverre, det var ikke riktig. Og hvis den trykker på svaret ja, så blir det ja, gratulerer, svaret er riktig, og så går vi videre til neste oppgave. Det er det du skal gjøre i oppgave 4 i denne modulen.